Hallo, jeg er Siggen, eller Sigrid Åda, som noen kaller meg, og jeg er programleder i Skolefri Live. Akkurat nå føler jeg på en måte litt at drømmen min om å vinne har blitt knust, for nå vet jeg hvem de andre deltakerne er, og det er noen YouTube-stjerner der som jeg vet har utrolig mange følgere i ryggen sin, tillegg til at jeg tror at noen av dem er villige til å gjøre hva som helst for å vinne, så jeg må nok steppe opp gamet mitt på en eller annen måte. Min største utfordrer tror jeg er alle sammen egentlig, altså hvis jeg på en måte tviler på noen av dem, eller på en måte undervurderer noen av dem, så har jeg tapt. Men kanskje Pia Tid eller Herman Dahl. Jeg tror jeg er idiot nok til å vinne idioti-atlon. Får ikke til å si det skikkelig engang. Idioti-atlon. For å vinne, så tror jeg man må være så idiot at når man skal spise middag, så bruker man kniven og gaffelen feil vei. Jeg tror man må være så idiot at når man heller i et glass med vann, så har man glasset feil vei, sånn at alt vannet rinner rundt. Noe sånt.